Hei alle sammen, og velkommen til denne videoen. Først vil jeg bare introdusere hva denne videoen her handler om, og hvem som er annonsøren. Annonsøren er Teknikkmagasinet, og som dere vet, Teknikkmagasinet har alt fra mobildeksler, morsomme spill, de har elektronikk, ja, de har også noe godteri, og liksom morsomme ting da, så man kan finne alt til alle på nettsiden deres, og i butikk. Og i denne videoen så tenkte jeg da at pappa og jeg skulle prøve det her shocking-spillet. Dere har sikkert sett det før. Det er den her dingsen som man får støt av. Så vi gjorde det litt på vår egen måte, men viser også senest i videoen hvordan spillet egentlig fungerer. Fordi vi gjorde det litt sånn at det skulle passe videoen. Men det her er veldig gøy, og det er veldig pirrende og skummelt og gøy og alt. Og det som er så bra er det at Teknikkmagasinet har jo perfekte julegaver til folk. Om det er en bestemor, bestefar, en katt, en hund, en søster, bror, kjæreste, veninne. Altså, alt de har passer til forskjellige folk. Så du finner jo din perfekte julegave hos Teknikkmagasinet. En julegave som passer hvem som helst. Pappa er jo også veldig fan av Teknikkmagasinet, som dere kommer til å se i videoen. Så jeg håper at dere liker denne videoen, og husk å delta på konkurransen til Teknikkmagasinet på Instagramen deres, som står her. Og da kan du være heldig å vinne da. Så kjør film! Stille på sett. Skal du si med dem også? Ikke du! Du sjaser meg altså, du kan ta intro. Nei, jeg må vente til mora deg godt, for jeg liker ikke at du er stressert med meg. Du filmer jo i stua da, så har du ikke så mye valg akkurat. Ja, i dag, liksom, helst. Velkommen til en ny video på Amalies kanal. Den videoen her er i samarbeid med Teknikkmagasinet, som har, at du har shoppet der, så du vet jo hva de har, du. Alt mulig stasj. De har mobildeksler, de har en liten, altså en sånn mikrofon man kan koble til telefonen som jeg har, som hvis dere ikke har sett, så har jeg lagt et video på TikTok om det. Og de har denne maskinen som vi skal bruke i dag, for eksempel strømmaskinen. Og ringlighten jeg filmer med nå er fra Teknikkmagasinet. Så hvis du lurer på hva du skal gi julegave til en venn, pappa, familiemedlem, bikkja, katta di, de har sikkert alt og alle, så Teknikkmagasinet is the way to go. Så ja, du kan forklare hva vi skal gjøre. Jeg gruer meg litt. Vi skal da ha en spørsmåls... hva skal jeg kalle det da? Strømspørsmål. Svar eller strøm. Vi skal spørre spørsmål, og hvis du ikke vil svare på det, så blir du teisa. Vi har skrevet opp noen spørsmål. Altså, jeg har skrevet opp spørsmål jeg skal stille pappa, og han har skrevet opp hva han skal stille meg. Hvis man ikke vil svare på det, så må man få strøm. Så, svar eller strøm da. Så, det her er jo en electric shock reaction game. Med justerbar sjokk. Enten så kan du få en normal sjokk, eller så kan du få ekstremt tresjokk. Vi kjører på tresjokk på høyeste styrke. Du prøvde enigst da. Ja, det gjorde vondt. Nei, vi begynner på en da. Så øker vi vanskelighetsgraden. Da er den på. Ja, da begynner pappa med spørsmål. Ja, du skulle starte, ja. Jep, da begynner vi med spørsmål. Jeg har jo slitet litt med å finne noen spørsmål, men jeg blir veldig skuffet hvis du svarer her, men jeg håper ikke du svarer. Hvem liker du best, meg eller mamma? Om jeg hadde hatt et svar, så kunne jeg jo ikke svart uansett. Nei, ikke sant. Du burde heller bare ha spurt hvem... Det er jeg som lager spørsmålene mine, så får du lage dine. Så get ready to be shot. Ja, du får liksom litt av begge kvaliteter fra begge sider. Det var ikke det jeg spurte om, jeg spurte hvem du likte best. Ja, har du lest bruksanvisninger på den her? Nei, men du er testperson. Du må ha to. Nei! Jeg tok to i sted. Er du ready? Trykker du? Ja. Trykker du? Ja, hold ned. Holder du? Du må holde tommelen på den. Hva er det ikke noe fart igjen? Nei, det var du som var pingel egentlig. Ja, men da skruer vi den opp. Nei, det gjør vi ikke. Ok. Ja, men jeg trykket ikke på den. Nei, du skal holde tommelene oppå, det er der du får strøm. Ja, men jeg skulle ikke trykke på den da, spørsmålet. Ja, du må det. Jeg sa nettopp, jeg trykket ikke på den. Nei, da prøver vi en gang til. Jeg fikk jo strøm. Ok. Ja, da er det samme spørsmål. Hvis du måtte velge mellom oss, en av oss, måtte bli borte eller fordufta eller dev eller hva enn. Du måtte bare... Ikke spørre. Ja, det er spørsmålet. Av Hansi og meg, hvem vil du helst hatt igjen? Nei, det hadde blitt Hansi Ivar, for du har jo levd flere år enn han. Nei, det er ikke gære, jeg kunne ikke velge mellom det da. Tenk å velge bort datteren din sånn. Du kan skru den opp etter hvert. Nå gruer jeg meg litt. Er du klar? Ja. Men står det at man skal trykke på den? Nei, men jeg tror det. Holder du nede? Jeg holder nede. Faen. Hæ? Det var det da, hvis du holdt nede, sykte strøm.
sitter sånn. Flere. Dersken, den kiler litt, den, altså. Nå kan vi skru den opp. Nå kan vi sette den på to. Ja, på andre spørsmål da, skal han på to allerede? Ja, ja. Tre internier på bak. Ja, ja, det prøver jeg da. Skal vi se. Da har jeg et spørsmål som er i forhold til veninnene dine. Du har jo veldig mye pene veninner, og da tenker jeg et fint spørsmål da er, hvem synes du er penest, er Milda eller Katrin? Du er jævla dum, da. Ja, hvorfor er det et dumt spørsmål? Jeg synes det var egentlig ganske bra, jeg. Fordi det er et jævla dumt spørsmål. For jeg vet at det kan du ikke svare på. Jeg har ikke noen formening om det heller. Jeg kan ikke svare, ja, altså, seriøst, jeg har ikke noen formening om det. Jeg synes ikke en er penere enn den andre. Nei, ikke sant? Da svarer du ikke, og da får du. Ja, skal jeg holde på nå, så trykker du bare. Er det lettere da, at jeg holder inne og så trykker du? Nei, jeg tror du skal trøkke når han lyser. Ja, men du fikk jo stø med en gang du trykker. Ja, jeg gjorde det. Er du klar? Ready to get taste? Det er jo ikke vondt. Det gjorde ikke vondt. Jeg fikk skikkelig karamellistav med testen. Den er ikke uøvd, da. Nei, men jeg er gammel, så jeg hører. Ja, da er det din tur. Ja. Du sier ofte at, jeg får hat må jeg regne med, og det er noe som følger med jobben. Synes du mye av hatkritikken jeg får er fortjent, når du selv dømmer andre på TV, akkurat som folk dømmer meg? Nei, jeg synes ikke den kritikken du får er fortjent, for du... Det var ikke en spesifikk kritikk, det var all kritikk, altså uansett om det er mildere. Nei, jævla, har jeg noen gang sagt at du fortjener kritikk? Nei, det er akkurat det. Du sier at jeg ikke fortjener. Men hadde du lagt deg ut og dratt på parra og Exxon Beach og ligge der, så hadde du fortjent det. Synes du, uansett om det er mildt eller ikke, synes du noe av det er fortjent, siden du selv kan si sånn om andre? Ja, men det er jo et spørsmål jeg kan svare på, så det... Nei, jeg... Ja, hvis du svarer på det, så... Nå ser jo ikke jeg på alle videoene dine, men... Nei, men jeg er jo datter av de, da. Ja, hvis du gjør noe som fortjener å få litt kritikk, så sier jeg ja. Som... Hvis du banner meg på videoer, så fortjener du å få kritikk på det. Du fikk ikke noe til. Nei, fordi den kom i den, da, den gjøk. Ta begge da, prøv på nytt, da. Den smalt rett i sikringsskapet. Ja, din tur. Jeg vil at du skal nevne to av vennene dine som har sjekket deg på skattelisten. Ja, i år eller tidligere? Ja, nå, i dag. Eller i går, eller når det kom ut da. Oi, har så mange sjekket deg. Å fy fader, Ulland. Da er folk nysgjerrig, ass. Det er i hvert fall 30 stykker på den lista. Ja, jeg har en. Det er min gode kompis Herman Krøgli. Du må ta noen som ser på videoen din da, som du har gjort det. Han følger med. Ja, ja. Nysgjerrig, Per. Og det var flere sider. Jo, men... Jeg er nysgjerrig, ja. Det er jo en som er ordentlig venn, de andre folk vet jeg bare hvem er. Ja, så er det en som heter Henrik fra Ramne, som jeg er venn med på Facebook i hvert fall. Ja, ja, da ble det ikke noe sjokk på deg. Hvor ofte har du og mamma sex? Ja, det er jo ute med mamma også. Hvor ofte vi har sex, det er... Ja, det er spesifikk. Det er ikke noe noen har noe med, så det velger jeg ikke svare på. Da velger du på støt. Det var jækla dumt at jeg kjørte opp strømstyrken nå. Har du tatt den på tre? Ja. Er du klar? Ja. Men trykker du? Ja, når han lyser grønt, så skal jeg trykke. Ah! Wow! Fy faen! Den høyre, den var ikke så ille, men den venstre, den var... Den beit litt, for å si det sånn. Har du noen gang prøvd... Ja. Malsex? Nei, jeg tenker det da. Åh! Nå kommer du! Neste spørsmål er jo, du er jo en jente som datet veldig sjelden, men du har jo datet nå for ikke så lenge siden, og da spør jeg deg, hvem var det med? Ja, når, det må si når. Åh, det er såpass mange, det er vel 2 måneder siden, tenker jeg. Ja, jeg har ikke noe problem med å svare på det, så det var Emil Massavastrand. Og hva kallte du ikke da? Emil Massavastrand? Du trenger på det, altså du ikke vet det, for det vet du. Jeg vet det, for jeg ser på søsteren hans. Ja, eller på Funky på TV. Funky 5, eller hva det er for noe. Men da lurer jeg, jeg har et oppfølgingsspørsmål der, da. Nei, det er ikke lov. Jo da, det er det. Nei, du får spørre det neste gang. Du kan bare spørre ett spørsmål om gangen, da, herregud. Ok. Da får du spørre, da. Ser du ned på influensere? Sånn, da mener jeg at de har en lettjent jobb i forhold til deg og folk med en normal jobb. Synes du at de kommer lett unna fordi de tjener mer enn deg? Nei, jeg ser jo mye... Nå kan ikke jeg snakke på alle, da. Nå kan jeg snakke på YouTuber, her. Influensere var et spørsmål. Ja, men de er jo flere... Influenser-yrke. Ja, men de er jo flere bolker, da. Du har jo de som sitter og skriver på PC-en om dansen sin.
Det føler jeg ikke er så mye jobb. Men så har du de som lager videoer, redigerer, holder på. Jeg vet jo hvor lang tid du bruker på en video, så det er vel mer, det er jo en jobb. Du kan ikke ta alle over en kam. Du kan ikke ta og putte ting i bås, fordi spørsmålet var influencers da, for du tenker hvor mange det er. Ja, da må jeg jo si nei da. Ja, men du synes ikke at det er litt irriterende at du sitter hver dag fra 8 til 6 nesten og jobber? Og nei, men jeg sitter jo på ræva. I nærheten av hva et blogginnlegg kan gjøre? Nei, men nå er ikke misjonen min her i livet å skrive om livet mitt og tjene masse penger på det. Bare snakk om, siden jeg vet det er veldig mange på din alder. Ja, men da kan jeg si det. Jeg synes det er veldig lett å tjente penger på mange av dem. Og da sier jeg ikke YouTuber her. Men jeg synes jo det er en del av dere som tjener jævlig bra. Til å bare sitte og legge ut bilder på Instagram. Hæ, så pen jeg. Vært på trena. Du tjener jo ikke penger å legge ut et bilde av seg selv. Nei, men de får jo... Nei, men det er jo kampanjer for treningsbukser. Og gud, de hjelper meg hva det ikke er. Det synes jeg kanskje er litt lett tjent penger, men det er sikkert, det kan godt hende, det er mye jobb bak det, det skal ikke jeg si. Jeg tjener også penger på en treningsbukse. Ja, da er det lett tjent penger. Greit, din tur. Det er ikke noe farlig at du sier det, det er mange som mener det altså. Ja. Kunne du tenkt deg å være kjæreste med Emil? Han er faktisk en av de snilleste og godeste menneskene jeg har blitt kjent med det året her. Som faktisk er ordentlig, genuint et bra menneske. Men om vi har en kjemi, da har ikke vi akkurat utforsket så veldig... Altså, vi kommer godt overens, så vi passer sammen og vi henger sammen. Men den romantiske delen av det har ikke vi utforsket noe særlig, så det vet jeg ikke. Energisk person. Jeg tror han hadde vært en bra kjæreste, men om han og jeg hadde vært en match romantisk vis, det vet jeg jo ikke, for det har vi ikke prøvd. Så det får være svaret mitt. Men han hadde sikkert vært en veldig fin kjæreste. Altså, men, var det et kar? Har du kjørt i fylla? Nei! Ljuger du nå? Nei! Bare et annet spørsmål. Jeg har ikke noe annet. Nei, ikke heller. Jeg kan prøve den da, siden jeg svarer på alt. Klar! Lyser rødt? Nei, når den lyser grønt, da er det ladet opp. Da må du trykke. Det gjør ikke vondt. Ja, det gjør ikke det. Ja, vi kan demonstrere hvordan det egentlig funker da. Så tar jeg denne, og så tar du den. Og spillet er egentlig sånn at alle skal ha en sånn. Og så trykker man på den. Og når den blinker grønt, så skal man trykke. Så er det en av de som får støtt. Du kjente den? Ja, det ble en jævlig dårlig video. Ja, men da sier vi takk til Teknikkmagasinet. Den burde prøve. Fint sånn familiespill. Jeg har en quiz da, vet du. Den som svarer feil, den får seg en RM-mail. Link til alle produktene vil ligge under beskrivelsen hvertfall. Altså de tre produktene jeg har mottatt. Og så må dere huske å gå inn på TikTok for å sjekke at jeg testet den lille mikrofonen med en liten ASMR. Teknikkmagasinet, masse bra. Har alt. Håper dere likte videoen. Det ble en strømfullt elektrisk aften med dårlig stemning, men jeg håper... Sånn er det med hund og katt. Katt, hund. Så ja, da er det bare en ting å gjøre. Lik. Morten 2209. Åh, lik! Og trykk på abonner-knappen hvis ikke du allerede abonnerer. Ha det! Håper at dere ikke har en like irriterende pappa som meg. Du synes jeg må...